skal vi få inn Don Emine I rett hjørne fra Jessheim Bokseklubb. Han skal møte Elias Langland fra Aurland. Vi går over I 66 kilo ungdom B. Rødt hjørne, Don Emine fra Jessheim. Møte I det blå hjørne fra Aurland Bokseklubb, Elias Langland. Har vi kanskje utgangspunktet en favoritt I rødt hjørne med fem kamper altså, som ordinær, 15 år gamle Don Emine. Mens Elias Langland debuterer I ordinær boksing, han også 15 år gammel. Ingen klar, første runde. Nå ser vi begge gå med blå hjelm, da, så hanskefargen som forteller hvem vi ser på. I rødt hjørne, rød hanske, Don Emine. Vi starter presset her. Starter smart nede, Don Emine, synes jeg, og jobber seg opp. Litt lavere enn Langeland her. Inn venstre høyre kombinasjon der. Nydelig kombinasjon der. Den må følge godt med nå. Her blir det en telling. Emine ble litt overrivet der, løp ut I motstanders hjørne, skal altså I neutralt hjørne. Nå kommer han til å kjøre et press her, vil jeg tro. Har lyst til å avslutte kampen tidlig. Men skal være forsiktig med å brenne kruttet sitt også. Og nydelig kombinasjon igjen. Blir litt åpen der, Langeland. Får en tøff debut her, synes jeg. Ja, men svarer Langeland også, høyre over. Her blir en ny telling. 3, 4, 5, 6, 7, 8, box, stop. Ja. Dommer så den som litt for enveiskjørt og valgte å bryte. Selv om Langeland helt sikkert kunne fortsatt kampen, men dommer, som jeg sa tidligere I dag, har en oppgave, og det å forsvare bokseren I ringen, og det gjør ringdommer her. Gulle I 66 kilo ungdom B I B30-boksen 2015 på teknisk knockout I første runde. Don Emine! Ja, da blir det en take-over for Don Emine. Litt tøft å bli her på Langeland, men god læring allikevel. Vet hva han har å jobbe med.